Heisan og hoppsan, Mikael her, og det her er en commentary som jeg gjør jævlig på sparket nok en gang, fordi jeg hadde nettopp gjort en live commentary, men lyden, eller gameplayet, ble veldig ødelagt. Det ble, jeg vet ikke helt hva som skjedde, men det var noe som bare sånn, jeg vet hva faen. Men så fant jeg ut at jeg kan jo snakke litt om Champions League. Fordi jeg er veldig interessert i fotball, og fotball er en veldig stor del av livet mitt, egentlig. Og så hvis det er noen flere fotballinteresserte, så legger jeg en kommentar om det, hvis dere vil det. Så er det bare at jeg skal begynne å... For det første så... Gruppespillet i Champions League 2012-2013, det består av gruppespillet var det altså. Jeg mente videre spillet, altså åttendelsfinalen først da. Som er Galatasaray mot Schalke. Og så har vi Celtic mot Juventus, Celtic kanskje. Valencia mot PSG, Porto mot Malaga, Arsenal mot Bayern, og Shakhtar Donetsk mot Borussia Dortmund. Milan, altså AC Milan, mot Barcelona, og så har vi Real Madrid, Manchester United til slutt. Så, det er ganske spennende kamper. Den jeg gleder meg til mest, det er jo som selvsagt som Real Madrid supporter, så gleder jeg meg til Real Madrid mot Manchester United. Og jeg håper Real Madrid klarer å vinne. Det som har slått ut Manchester United. Men jeg skal ikke si noe på forhånd. Det kan gå begge veien det. At United vinner, og det kan også at Real Madrid vinner. Så har vi den Celtic-Juventus-kampen. Den kan bli spennende. Altså, Juventus har ikke vært det største i det siste. De har ikke vært helt på toppen som de var før. Men de, jeg tror de vinner over Celtic. Så vi, hva, det var der, Milan mot Barcelona. Jeg tror nok Barcelona har overtaket egentlig på en måte, men Milan er et sterkt lag det. Så, for så håper Milan egentlig vinner mot Barca, det har vært supert. Så vi, Shakhtar Donetsk mot Donetsk, mente jeg Donetsk, sier jeg. Jeg har alltid sagt Donetsk, men det er, jeg vet at det er Donetsk. Ja, same shit every day mot Borussia Dortmund. Borussia Dortmund er det egentlig en av favorittene, tror jeg nå. De vann gruppa mot Real Madrid og City, og så husker ikke jeg siste laget, men ja, same shit. Så de er ganske et bra lag, så jeg tror nok de vinner mot Shakhtar. Så har vi Arsenal-Bayern, det er en jevnt kamp. Den skal ikke jeg si meg noe om, fordi den, det er egentlig... Ja, det, jeg vet egentlig ikke hvem som har overtak, det er liksom... Det er jevne lag. Jeg tror egentlig Bayern, ja... Vi får se. Jeg gleder meg til kampen. Valencia mot PSG, hvis ikke jeg sa om den, det... Ja, det er en... Ja, Bob jevnt kamp, tror jeg det også. Det, jeg tror nok det tipper mot PSG, i hvert fall på mine meninger. Så har vi Galatasaray mot Schalke 04. Som... Ja, den er litt sånn spennende kanskje blir. Men jeg tror nok Schalke vinner den. Så... Men det er... Real Madrid, Manchester United, jeg glemmer meg mest det. Og det blir en... Spennende kamp, det skal jeg love dere, det blir jævlig spennende. Det United og Ramadi, det er to like lag på en måte sånn på godhet, synes jeg i hvert fall. Men jeg så klart som Ramadi-supporter, så mener jeg at Ramadi er bedre, men de er på høyde med hverandre selv, og det er ganske frittstående på en måte hvem som vinner. Du kan ikke si på forhånd at United vinner, eller at Real Madrid vinner. Det er hvem som har dagen med seg, dagene, for det er to dager. Så
Jeg tror nok flesteparten kanskje sier United. Men de har den evnen til, hvis Real Madrid for eksempel leder 1-0 i starten, og det skal ikke jeg si noe om at de gjør det, men hvis de gjør det, så har United den evnen til å komme tilbake. Som de har hatt i serien, de har jo mesteparten av kampene sine, så har de begynt med å logge under og komme tilbake og vinne. Det er en jævlig bra evne til å, det å ha, og komme tilbake, kan å komme tilbake og vinne. Det er ikke mange lag som har det. Det er det ikke. Men ikke hver gang det funker heller. Men i ligaen så har det funket i hvert fall 90% gang. Og kanskje 100, jeg vet ikke. For jeg følger ikke akkurat helt mye på altså Premier League. Jeg følger litt mer på La Liga. Men der går det ikke så veldig bra med Real Madrid akkurat nå, men vi får håpe de kommer seg opp på andre i stedet for tredje. Fordi det ble litt surt. Ja. Det, forresten, nå kan du legge igjen en kommentar om hvordan kamp dere kommer til å tro blir mest spennende, og hvem dere håper vinner Champions League, da. Hvem som er favorittene deres er til å vinne Champions League. Min favoritt er Real Madrid, men ja, de har en hard kamp foran seg. To harde kamper. Så, men United har jo hatt, gjennom årene så har de jo, ikke for å, men de har jo hatt enkleste på en måte i gruppene for å komme seg videre i, tror jeg, i hvert fall siste årene. Men de har klart seg greit. Det er et bra lag, United. Alle lagene er jo gode, de har jo kommet seg videre til i Champions League, så de må nå nesten være gode. Så det er ganske bra. Så får vi se hvordan kampene blir, og se hvem som kommer seg til finalen og spiller finalen til slutt. Så finalen på Wembley. Så satser vi på at for min del Real Madrid vinner av United, men jepp. Så kan dere nå legge igjen en kommentar om det, hva dere synes skal vinne, og hvem dere vil vinne, hvem dere håper vinner. Og sånn, så snakkes vi neste commentary. Mikael Litexa, over og ut.